Brukbare kombinasjoner her nå. Innlegget inn i feltet fra Strandberg. Dårlig klarering. Her er Vidar Nysa. Han får med seg ballen, Vidar Nysa. Og så er det scoring. Ja da, Vidar Nysa, Viking 1-0. Og det etter snaue 12 minutter. Fint av Jørgensen. Dobler ute på høyre sida. Får i vei et skudd. Han gjør ikke det, men det gjør Døland. Le! Og så sitter han i kassa. Ja, det er svak forsvarsspill av Rosenborg. Det er godt spill selvfølgelig av Viking og Døland Le. Metz med lang ball over til høyre. Ja, se den 50-meterspassningen. Det er på fot. Avslutning! Og så er det 3-0. For et vikingspill. Se den crossballen ut til høyre. Og så kommer skåringen. Nå vet jeg ikke om Danielsen, om det er en passning, eller om han viser litt i medtaket. Det blir i hvert fall en strålende passning til Adegbenro. Han bør ikke be to ganger. Han bare dunker til. 3-0. Inn fra Helland, langt bak i feltet. Heddes unna. Ja, hva har skjedd inni der? Ja, vi ser det der, er strake hender fra Indridi Sigurdsson på Stefan Strandberg. Helland kommer, Helland skyter. Ja, det er så kaldt og rolig. På den andre Helland. Her er det tre. Nå er han irritert der, Helland. Han gjør lite basketak med Berisha. Først Berisha som bare... Først Berisha som bare braser inn i Helland. Så tar Helland et ordentlig kyllinggrep på onste Berisha her. Oi, hva skjedde der? Det kunne se ut som han... Helland ga Berisha en liten kilevink. Tilbake til Selnes. Fra skrått hold skal du prøve å skyte. Ja, han ligger inn i feltet. Og her da, Malik! Nei! Ingen scoring. For en mulighet. Lødvarsson er ballen ute til venstre. Ja, to mot to en stakke stund. Og prøver å skyte. Og så går den i tverleggeren. En stor vikingsjanse. God mulighet. Veton Berisha. Feilpassning. Det har vært noen av dem her i denne andre omgangen. Tre mot fire. Der kommer ballen. Det er ikke offside. Veton Berisha! Og så er det scoring! Og det der, det er så svagt forsvarsspill av Rosenborg. Så tar han jo vare på det da. Veton Berisha! Blir tatt der. Og det der da, vi ser... Ja, blir han ikke det? Han kunne se sånn ut, Rikke Riski. Ja, han er ikke i nærheten av ballen. Han treffer mann. Han blir litt for langt fra Hoseth. Her nede og takler Per Werner Rønning. Døland Le ut til venstre. Skal vi få en ny scoring da? Går i stolpen. Han får en sjanse. Innbytter Abdullahi var det. Her er han ute, og så er det scoring. Ja, det er det. Jeg snakket om at de ofte var skumle, disse innoverskrudde. Det er Per Werner Rønning som er der. Det går nesten litt for fort for å komme til ballkontroll, men har ballen enda Morten Gans Pedersen. Ser ut som han bare prøver å skru den bort i hjørnet, og der blåser han i fløyta si. Jeg tror han var døvle. Denne kampen er over. Viking, de vinner 4-2.